Teil? Hi. Okay. Ja. Erik Tollefsen, jobber i kommunikasjonsavdelingen. Jobber her som kommunikasjonsrådgiver. Jeg er sjef. Jeg gjør en kombinasjon av å... Logistikk. Lage figurer. Sørge for at vi kommer på i media. Hovedoppgaven min i kommunikasjonsavdelingen er å være redaktør for magasinet Klima. Og... Populærvitenskapelige artikler. Konferanser, møter. Hjelper dere med utviklingen av søknader. Så det handler om å lage planer. Sosiale medier og nettsider. Og jobbe i prosjektene våre. Gjennomføre de planene. Personlig sekretær for Kristin Halvorsen. Hjelper til å få klimakunnskap ut til folket. Ja, stort sett det, egentlig.